var det 7 disker totalt, og da kan jeg bare informere om at vi har fått en allerede i dag også. Her verden. Oi, jeg faller i skikk. Wojciech Morozarts. Får håpe det der gikk bra. Han fikk seg en ordentlig kast der, men han i hvert fall oppe og sparker med beina litt med en gang. Det jo alltid godt å se. Ja, er litt uoppmerksom når han går inn for landing der og krysser skia sine litt. Da ser du fort. Du har kort mot 100 km i timen når du lander, og de skia er lange, så det greit å være bestemt. Hørte jo en utsang fra alpinmiljø at det første du skal gjøre når du faller og ligger i nettet er å vinke. Og for å vise de hjemme at det går bra, og det leverer han i hvert fall her på her, Morozarts. Men se hva som skjer da, kanter skia. Nei, det mye krefter i sving fortsatt der, selv om han hadde allerede gått inn for landing. Så han kommer litt frem på, og så skjærer skia ut, og så spretter han rundt. Kjenner nok det, i hvert fall i venstre kneet sitt i et middag. Ja, det kan nok hende, og da spørs det vel om han skal ut og gå på langrennsski etterpå.